Hei alle sammen, dette Gamer for Fun, og velkommen til enda en ny episode her i Elias Let's Playen min. Dette episode 4 av dette PC-spillet, og i denne episoden så skal vi ta og gjøre litt flere oppdrag. Så da tar vi og starter spill nummer 1, hvor vi har 6 av 10 stjerner, og 50 av 100 livbøyer. Det dumt å kaste søppel i naturen. Da vi her inne i Lunvik. Vi ser at vi kan kjøre med Elias ut her. Dette da oppdragsloggen vår. Og det neste vi skal gjøre da tråle trenger hjelp. Så da tar vi og kjører ut her på havet. Gjør plass for kystens raskeste redningsskøyte. Jeg vil bare minne dere på om at dere fortsatt kan stemme på det neste Harry Potter-spillet jeg skal spille. Så lenge den avstemningen aktiv, så ligger linken til denne i beskrivelsen. Her har vi en livbøye til, så da har vi 51 livbøyer. Jeg mener at trålet skulle være her borte et eller annet sted, det oppdraget. Skal vi se om vi finner han? Men her finner vi enda en livbøye. Enda en? Så om vi kjører litt til venstre her, så finner vi enda en også her borte mot Storeblink. Storeblink jo noe vi skal ta og gjøre i den neste episoden. Vi gjør 2 oppdrag i hver episode, så da kjører vi gjennom de steinene her. Og her vi enda en livbøye. Da vi oppe i 54. Jeg mener at troll skulle være her ute, men det ser ikke ut som vi finner den. Hurra! Nok en livbøye! Det vi derimot finner 2 livbøyer til her. Det like så greit å få så mange livbøyer som mulig, siden det 100 stykker ute i havet her. Og så får dere ta og skrive i kommentarfeltet under om dere vil at jeg skal prøve å finne alle sammen. Her vi en til. Faktisk, når jeg tenker meg om, så faktisk ikke trålet ut på havet før vi starter oppdraget. Så da kan vi ta og kjøre gjennom Skumlesund her, og inn til Lundvik igjen. For vi ser faktisk at den ene sjøboden her har et utropstegn over seg, som betyr at den da har et oppdrag til oss. God dag, Elias! Elias! Har du sett han trålet i dag? Nei, har han blitt borte? Han dro ut for å fiske tidligere i dag, og han har ikke kommet tilbake enda. Trålet pleier jo å klare seg selv, men nå begynner vi å bli litt bekymret. Da det kanskje best at jeg tar en tur ut og ser etter han. Så da fikk vi det oppdraget av sjøboden. Da tar vi bare å kjøre gjennom Skumlesund her borte for å ta snarveien. Og da skal oppdraget starte, og vi skal finne trålet her ute. Dette spillet her har jo veldig bra vannfysikk, til å være ganske enkelt gammelt spill. Hvertfall når vi ser på bølgene som Elias lager når han kjører borte ved vannet. Skal vi se da, han skal være her borte et eller annet sted. Og her vi da trålet som trenger hjelp. Hei trålet, vi begynte å bli bekymret for deg. Trenger du hjelp? Ha! Det ikke nok å være bekymret for. Han trålet trenger ikke hjelp. Er du sikker? Det ser ikke ut som du kommer så særlig langt der du står. Kom igjen da!
Start nå da! Vel, når du først nevner det, du skulle ikke tilfeldigvis ha noen ekstra dråpe av diesel med det. Du skjønner, fangsten ble så tung at motoren slukte alt drivstoffet jeg hadde. Vel, jeg har ikke noen ekstra diesel med meg, men jeg kan taue deg tilbake til Lundvik. Taue med? Ja, da får du sørge for å taue fangsten også. Så da har vi dette oppdraget her, hvor vi da skal ta taue trålet tilbake til Lundvik. Det må vi gjøre uten å skade hverken han eller Elias for mye. Samtidig må vi også kjøre zigzag gjennom alle steinene her, for da å plukke opp alle dieselkannene som ligger bare og flyter ute i vannet. En skikkelig redningsskøyte ville vært tilbake i Lundvik for lenge siden. Jeg tror trålet burde være ganske glad for at Elias i det hele tatt går ut og redder han, og ikke være så negativ hele tiden. Så det kan umulig være veldig miljøvennlig å la alle disse dieselkannene ligge ute i vannet her. Men da er det veldig greit at vi plukker opp dem for å få mer diesel både til Elias og til trålet. Oi, Nora Reka. Jeg har ikke hele dagen på meg. Så da er vi hvert øyeblikk ferdig med den delen her. Vi skal bare gjennom trange skumlesund her. Au! Der krasjet vi bitte litt med den ene steinen der. Ta i Nora Reka. Men der er vi tilbake i Lundvik og snakker med Goliat. Ja, så er det den karen som kommer. Og hvem er det du har med deg denne gangen da? Nei, er ikke han trålet? Ikke bry deg. Jeg trenger bare noen dråper diesel, så jeg er god som ny. Diesel skal vi alltid ordne. Bare tauen over hit, du Elias. Nå får du være forsiktig med fangsten. Ja da. Du får være forsiktig så du ikke kjører tom igjen. Vær forsiktig som om jeg trenger å være forsiktig. Det dummeste jeg har hørt. Så Goliat tar da og fikser på trålet. Da har vi gjort oppdraget. Trålet trenger hjelp. Så da tar vi bare og passer oss litt her. Oi, hva er det trålet driver med der? Kantrer nesten samtidig som han kjører på oss. Så da ser vi at trålet igjen har et utropstegn over seg. Og det neste oppdraget vi skal gjøre da er fiskekonkurranse. Kan du slå trålets fiskerekord? Så for å starte det oppdraget må vi ta og snakke med trålet her borte. Hei trålet! Har du kommet deg ut på sjøen igjen? Ja, ja, Reka. Nå skal han tråle ut og fiske igjen. Det er mye jobb å ta igjen, vet du. Høres ut som du behøver litt hjelp. Nei, han trålet trenger aldri hjelp. Men det kunne kanskje være bra for deg å gjøre litt jobb her omkring. Du får bli med, så får vi se hva du duger til. Så da tar vi og tar det oppdraget her. Da har vi bare et par sekunder på å fange all fisken vi kan. Så vi ser her at timeren går ned fra 10 sekunder hver gang vi tar og får en fisk. Så da må vi ta den fisken der, og så må vi fort også snu oss og ta den bøya. Hurra! Nok en livbøye! Det er ganske viktig. Vi må da kjøre på fisken her for å ta og fange dem. Jeg er ikke helt sikker på hvor mange fisk det er vi trenger for å klare den oppdraget her. Men vi skal prøve å få så mange vi kan da. Så da kjører vi litt ut her. Tar og kjører etter fisken. Der var det en hval til. Da er vi oppe i 20 fisk. Oi, den bommer vi litt på der. Så som det var en livbøye der ute, men den rekker vi da ikke å ta, men mindre det var mer fisk utover der. Så den kan vi da se om vi kan finne litt senere. Vi er jo et lite stykke utenfor Lundvik, som vi ser her nå. Der borte ser vi så vidt taket på den ene bygningen, ved siden av det store spissefjellet. Så da er vi oppe i 31.
Og der var vi litt for langt unna den fisken. Så da tiden ute. Og vi kom faktisk da på andre plass. Bare 7 bak trålet. Men vi fikk fiskekonkurransen godkjent. Hei! Dette hadde ikke trodd om det, Reka. Nå blir det nok jobb på krana til langt på natt. Og vi fikk faktisk skryt fra trålet for en gang skyld. Det jo ganske bra. Så det jeg tenkte da vi skulle gjøre før denne episoden her slutter, siden vi nå har tatt de 2 oppdragene vi skulle, var å se litt om vi finner flere livbøyer her ute, blant annet den vi så i stad mens vi hadde fiskekonkurransen. Bruke litt boost der. Gjør plass for kystens raskeste redningsskøyte. Så ta da og fortell meg i kommentarfeltet under om dere vil at jeg skal prøve å finne alle livbøyene, eller om vi skal bare ta de som faktisk er i nærheten av oppdragene eller ikke. Vi har jo snart kommet til 60 stykker, så det er jo ikke så alt for mange igjen. Vi har jo en rett foran oss her. Og en her oppe. Så vi må jo litt lenger utover her i neste episode når vi skal ta og møte Store Blink. Enda en! Så da må vi se om vi husker å ta de som vi har sett nå, men ikke plukke opp, senere i neste episode. Når vi plukker opp denne, så er vi oppe i 63 livbøyer. Jeg er ikke helt sikker på hvor langt vi faktisk kan kjøre ut i spillet her, eller om det er noen verdens ende. Men det får vi jo se litt senere da, om vi kan kjøre veldig langt ut, eller om vi blir stoppet til sist. Enda en livbøye rett foran her. Enda en! Så her ser vi da kartet, og vi ser at vi er på høyre side her, under den øya som er foran oss. Og der var det en livbøye, så da tar vi og snur rundt og tar den. Og enda en her borte også. Dette blir jo da den nest siste episoden av denne Let's Playen her. Med mindre dere vil at vi skal ta en episode til, hvor vi skal prøve å samle inn alle livbøyene. Selv om det kanskje blir en litt kjedelig episode. Det får dere bestemme i kommentarfeltet under. Da ser vi at vi har kommet oss litt lenger unna den øya her. Da fortsetter vi å kjøre litt oppover mot de øynene her. Hurra! Nok en livbøye! Tusen takk til alle dere som har kommentert, likt og abonnert på kanalen min i det siste. Det setter jeg veldig stor pris på. Vi er snart oppe i 1000 abonnenter, så ta gjerne og del denne videoen og kanalen med alle sammen dere kjenner. Tar og svinger til venstre. Der ser det ut som det er en livbøye. Det er bra. Det er jo et par versjoner av Elias TV-serien, i tillegg til at det også er et par filmer. Så en av spørsmålene mine til dere i kommentarfeltet under, er hvilken Elias-film synes dere er best? Og liker dere den originale TV-serien, eller den nye versjonen?
Skriv svaret deres i kommentarfeltet under. Så da ser vi enda litt på kartet, hvor vi er. Jeg er ganske sikker på at når jeg tar og avslutter denne episoden her, så ender vi opp rett tilbake i Lundvik. Så selv om vi da kjører ganske langt ut på kartet her nå, så kommer vi automatisk til å starte i Lundvik i neste og siste episode. Her er det et eller annet langt oppe i horisonten der oppe ved de fjellene og steinene. Så vi kan bare ta og se hva det er. Enda en varn. Det ser faktisk ut som et eller annet form for start-målflagg her oppe. Så kanskje dette er da den delen av kartet som vi automatisk kommer til når vi tar det ene løpet. Det står faktisk mål når vi kjører gjennom der nå. Jeg er jo ikke noen spillutvikler selv. Jeg vet at en del spillutviklere tar og flytter deler av spillet til andre deler av verden, bare for da å gjemme unna visse baner, slik at de lett kan loades inn i spillet når de må brukes. Et godt eksempel på dette er jo i det første Harry Potter-spillet, når vi tar og kommer ut fra storsalen rett på starten av spillet. Hvis vi da går til venstre i inngangssalen, så vi har funnet et rom med masse forskjellige karakterer som spillet venter på å laste inn. Men da tar vi og stopper den episoden her. Så i neste episode så kommer vi til å komme automatisk tilbake til Lundvik, og skal ta de to siste oppdragene. Men det var altså denne episoden her. Jeg er Gamer for Fun. Hvis du liker den Let's Play-serien her, ta og klikk på tommel opp og legg igjen en kommentar i kommentarfeltet under. Det setter jeg stor pris på. Og hvis du enda ikke abonnerer på kanalen min, ta og klikk på abonner-knappen. Vi er ikke så langt unna 1000 abonnenter. Så jeg håper virkelig vi kommer dit før året er omme. Ta også og følg meg på alle de andre sosiale mediene jeg er på. Twitter, Twitch, Facebook og Instagram. Linken til disse ligger i beskrivelsen under. Og til den neste episoden, vi ses.